Donald Trump har stengt grensene for 218 millioner muslimer. Norge liker det ikke, hører vi Solberg og Brende si. Det holder ikke med ord, sier Audun Lysbakken. Velkommen til Politisk kvarter, som ikke byr på annet enn ord, om du liker dem eller ikke. USA har altså innført nye regler for hvem som kan komme inn i landet for å hindre terror på amerikansk jord. Øyvind Halleraker fra Høyre, nestleder i utenrikskomiteen. Kan dette gjøre USA tryggere? Nei, først vil jeg si at vi har tatt sterk avstand fra dette, fordi alle mennesker må behandles likt, uavhengig av religion, nasjonalitet og hudfarge. Og USA bryter nå med dette, med å nekte innreise, og det har vi tatt tydelig avstand fra, og kommer til å fremholde dette i alle kontakter med USA. Til ditt spørsmål om dette gjør USA utryggere, så vil jo tiden vise. Tryggere var spørsmålet? Tryggere, ja. Min personlige oppfatning er at dette er å gå i feil retning. Dette vil skape enda større aggresjon og usikkerhet, og dermed mer utrygghet. USA har vært det landet som tar imot desidert flest kvoteflyktninger, men som en del av de nye reglene vil altså Trump mer enn halvere Obamas tak på 110 000, og kun slippe inn maks 50 000 på et år, i tillegg til da at syriske flyktninger stenges ute på ubestemt tid. Og statsminister Erna Solberg uttalte i går: «Vi har en plikt og et ansvar for å beskytte mennesker på flukt. Norge gjør en stor innsats på dette området, både i nærområdene og med dem vi tar til Norge. Dette ansvaret har også USA.» Sitatslutt. Og Halleraker, hva skal vi gjøre med flyktninger som ikke får hjelp når USA ikke vil ta det ansvaret? Ja, dette er jo en helt ny situasjon som vi er nødt til å sette oss ned og ta alvorlig og se hvordan vi kan avhjelpe. Vi hører jo allerede at Kanada har tatt initiativ til å ta imot flyktninger til Kanada som blir stoppet ved USAs grenser. Men dette er jo en helt fersk sak som jeg regner med at regjeringen arbeider med, som vi vil få orientering om i Stortinget. Men hvem mener du det er naturlig at skal hjelpe de flyktningene som ikke får hjelp av USA nå fremover? Ja, det kan jo være mange land. Har du noen forslag? Norge er et av de. Ok, vil du da kunne si at Norge bør kunne ta imot flere kvoteflyktninger som konsekvens av en ny amerikansk politikk? Ja, dette er en fundamental dreining i internasjonal flyktningspolitikk som vi har tatt avstand fra. Og det som nå skjer, er vi nødt til å diskutere hvordan vi kan være med og avhjelpe. Men betyr det at du er åpen for at Norge kan ta imot flere kvoteflyktninger som konsekvens av det Trump gjør nå? Det inkluderer i det jeg sier, at dette må vi se nærmere på, hvilke muligheter vi har i Norge for å ta imot flere kvoteflyktninger. SV-leder Audun Lysbakken, er du overrasket over det siste her, at Høyre holder det åpent å ta imot flere kvoteflyktninger etter det Trump gjorde? Jeg synes i hvert fall det er et positivt signal, fordi signalene for den regjeringen ellers de siste årene har jo vært en rask utvikling mot å stenge grensene. Og sånn så tar Europa et problem i møte med et USA som nå heller ikke vil ta ansvar. Så det synes jeg er bra. Vi er nå i en situasjon hvor den nye amerikanske regjeringen blir mer ytterliggående, mer farlig, mer kald dag for dag. Jeg synes regjeringen til nå har vært treg i sin respons, vært for lite tydelig i sine meldinger. Det er litt symptomatisk at regjeringen ikke møter opp til debatt her i dag. Men jeg synes det signalet som Halleraker nå kommer med er godt, og det er viktig, fordi nå nytter det ikke bare med ord, vi trenger også handling fra andre land, både for at amerikanerne skal oppleve at de får motstand på den politikken de gjennomfører, men ikke minst for å hjelpe alle de menneskene som rammes både av innreiseforbudet og av de horrible kuttene i bistand til kvinner som Trump allerede er i gang med å gjennomføre. Halleraker, jeg leser at den svenske utenriksministeren skal innkalle den amerikanske ambassadøren for å protestere. Bør Norge gjøre det samme? Ja, det ligger ikke på mitt bord. Det er regjeringens prerogativ å ta slike initiativ. Men du er nestleder i utenrikskomiteen. Hva mener du?
Ja, jeg sitter i utenrikskomiteen, og utenrikskomiteen har nettopp vært i USA. Vi var der i forrige uke, og bar fram Norges syn på veldig mange områder. SV valgte å ikke være med på den reisen. Det kunne de vært, og fått nær kontakt med myndigheter og viktige kontaktpersoner i USA. Og vi ser jo at det som nå skjer også skaper stor uenighet innad i kongressen. Blant annet fremstående republikanere som John McCain arbeider nå med et lovforslag for å sette ned foten for at slike ting skal kunne skje fra presidenten. Sånn at dette er ikke bare noe som resten av verden reagerer mot, det reageres også mot det internt i USA. Ok, Lysbakken, vi har hørt deg i morges, Norge må gjøre mer for flyktninger hvis USA gjør mindre, og så du støtter nå en åpning for å ta imot flere kvoteflyktninger. Men som du også var inne på, dette har ikke vært så lett. Det har vært mange partier som har vært mot en sånn politikk. Og hvis dere får makt med Arbeiderpartiet etter valget, da må et lite parti som SV prioritere hva dere skal få gjennomslag for. Og det har dere gjort. I fire punkter. Barnetrygd, oljeboring, lærere og profittfri velferd. Det står ikke et ord om flere kvoteflyktninger. SV snakker varmt om flyktninger, men vil ikke prioritere dem hvis dere får sjansen. Nei, det er ikke riktig, og det bygger nok på en liten misforståelse av hva det vedtaket er, for vi har løftet frem noen saker hvor vi vet det vil være spesielt store diskusjoner mellom oss og Arbeiderpartiet. Og det gjelder ikke kvoteflyktninger? Så står det veldig tydelig at helheten i en politisk avtale vil avgjøre for oss. Jeg tror med den internasjonale situasjonen som er nå, at det vil være fullt mulig for eksempel å få til en økt norsk innsats i fraværet av amerikansk innsats. Jeg tror alle som kjenner SV og har sett hva vi har gjort, vet at vi kommer til å slåss for flyktninger i nød, akkurat sånn som vi har gjort. Men da er det et veldig godt spørsmål hvis dere snakker så varmt om det og vil kjempe for det. Hvorfor vil dere ikke prioritere det? Men vi vil prioritere det. Det står ikke på deres firepunktsliste. Du leser det vedtaket feil, for det er ikke en uttømmende liste over hva som er viktig for SV, men det er noen saker hvor vi vet vi har vært uenige med Arbeiderpartiet. Men dere har vært veldig uenige med Arbeiderpartiet i flyktning- og asylspørsmål. Og det står ikke på deres prioriteringsliste. Men vi har jo ikke hatt en hovedueenighet rundt kvoteflyktningsmottak, Bjørn Myklebust. Det har jo også Arbeiderpartiet gått inn for å øke antallet i denne perioden. Det er ingen tvil om at vi kommer til å ha vært vårt utgangspunkt, men der tror jeg det er mulig å bli enige om noe. Det er mange uenigheter mellom SV og Arbeiderpartiet, og vi kommer til å slåss for vår politikk i hver eneste av de sakene. Det kan du være helt trygg på. Vi er så heldige at vi har med oss hun du kanskje skal samarbeide med, Anniken Huitfeldt fra Arbeiderpartiet, leder av utenrikskomiteen. For å ta det først da, Høyre hadde her en åpning for flere kvoteflyktninger som konsekvens av Trumps politikk. Må Audun Lysbakken kjempe dere i senk for å få til det hvis dere får makt etter valget, eller er du med på tankene? Jeg er nok i utgangspunkt urolig for at det er en direkte oppfølging av Trumps linje, at Europa sier at vi står klare hvis dere ikke tar deres forpliktelser. Det kan i verste fall forsterke hans motstand mot å ta imot flyktninger, og her må alle land bidra. Forklar logikken der at hvis Norge og andre land tar imot flere kvoteflyktninger som konsekvens av det Trump gjør, så blir det bare verre der borte? Jeg avventer nå regjeringens tilrådning på hva som er oppfølgingen av dette punktet, men jeg vil nok advare mot at med en gang Trump starter en aggressiv retorikk, så sier vi at ja, da trenger ikke amerikanerne lenger å gjøre den innsatsen for verdens flyktninger. Vi står klar for å overta den jobben. Her må det legges press på alle land, fordi at vi trenger flere land som tar ansvar for kvoteflyktninger, slik Norge har gjort. Og nøkkelen til det er å få kontroll med Europas grenser, slik at vi kan få ta imot de som står og venter i flyktningeleire i flere steder i verden. Det kan være dere må prioritere om litt, Lysbakken, for å få gjennomslag for dette, for her fikk du ikke noe støtte. Ja, den fighten skal vi ta. Jeg synes jo ikke det var et spesielt offensivt svar fra Arbeiderpartiet. Det er jo dessverre sånn at hele innstillingen til Trumps maktovertagelse den første tiden i regjeringen har vært preget av at mange norske politikere går veldig forsiktig fram.
i en tid der det er avgjørende at vi tar stilling. Og det er min store bekymring nå, at forholdet til vår store allierte gjør at norske politikere går veldig stille i dørene. På et tidspunkt der det altså gjennomføres horribel politikk. Husk at dette innreiseforbudet handler om noe mye mer enn restriktiv flyktningepolitikk. Det er et muslimforbud motivert av å holde muslimer ute av USA. Det har Trump og Giuliani, rådgiveren hans, selv sagt. Vi ser en politikk bygget på ideen om å sette Amerika først over alle andre land, som kommer til å få store konsekvenser for sikkerhetspolitikk, for måten verden ser ut på fremover. Da kan vi ikke ha vanetenkning i norsk politikk, og vi må tørre å si tydelig fra. Det må gjelde regjeringen, men det må også gjelde Arbeiderpartiet. Jeg synes begge parter har en lang vei å gå. Du går stille i dørene, Huitfeldt? Absolutt ikke. Vi har tatt sterk avstand fra dette innreiseforbudet, som i verste fall kan gjøre kampen mot terror vanskeligere. For skal vi bekjempe terror, så må sunnimuslimer i Europa og andre deler av verden ta sterk avstand. Og vi trenger ikke å bygge opp under en fortelling hvor det er muslimer generelt som ikke blir møtt med respekt. Slik at derfor så tar vi sterk avstand fra dette innreiseforbudet. Og jeg tror nok også at de politiske uenighetene mellom Norge og USA kommer til å tilta hvis dette fortsetter. Betyr det noe, Huitfeldt, hvem som er statsminister i Norge? For hva slags forhold vi har til USA, om det er Solberg eller Støre? I utgangspunktet så ønsker vi et nært samarbeid med USA, men opp gjennom historien så er det jo slik at det har vært sterkere kritikk av amerikansk politikk når det gjelder kampen mot apartheid i Sør-Afrika, når det gjelder kuppet i Chile som ble gjennomført med amerikanernes hjelp, og det var jo også noe uenighet om vi skulle støtte invasjonen i Irak i 2003. Men vi stiller oss fullt og helt bak de forpliktelsene vi har som allierte til amerikanerne i NATO, men det har nok vært uenighet på noen punkter hvis vi ser på dette historisk. Halleraker, betyr det noe for Norges forhold til USA hvem som er statsminister i Norge? Jeg tror at Norge har en god tradisjon overfor sin største allierte, og det er mitt håp om at vi fortsatt skal ha, uavhengig av hva slags statsminister vi har. Det er vi helt avhengig av, og som jeg sa, vi har nettopp vært der borte med utenriks- og forsvarskomiteen og fremholdt norske interesser i mange viktige spørsmål. Det går selvfølgelig på forholdet til NATO, som det også har vært reist tvil om. Det går forholdet til Russland, hvor Norge har en dobbelt interesse, nemlig å bevare et godt forhold i nord, men samtidig stå bak sanksjonene som EU og USA har stått for. Og det gjelder også koalisjonens arbeid i Syria og kampen mot ekstrem radikalisme. Lysbakken, du har... Vent litt, Halleraker. Tiden løper fra seg. Lysbakken, du har... Da bør Brende komme og redegjøre for Stortinget forholdet til USA nå som Trump er president. Det høres ikke ut som det blir noe generaloppgjør hvis du hører på disse to store partiene her. Nei, men jeg tror mye kan forandre seg. Vi må ta et oppgjør med vanetenkningen i norsk utenrikspolitikk, innse at verden er fullstendig forandret, og da er jeg ute etter at norske politikere, Norge, må ta stilling, for det er det vi må fremover. Og selv om jeg synes at ordene som har kommet fra de andre partiene har vært for svake til nå, så er jo det aller viktigste hva vi faktisk gjør. Gå fra ord til handling. Da mener jeg at Norge for eksempel kan legge penger på bordet for å kompensere for de horrible kuttene i kvinners rettigheter som amerikanerne nå gjennomfører. Vi kan gå sammen med andre land for å gjøre en innsats for flyktninger som vi har diskutert. Vi må få en klarhet i hva rettigheter norske borgere har i forhold til innreiseforbudet. Og vi må også ha en diskusjon om hva det betyr for norsk sikkerhet at det landet vi er så avhengig av sier at nå er det Amerika først. Jeg mener jo at det borger for en mer uavhengig norsk sikkerhetspolitikk fremover. Kort til slutt, Huitfeldt, vil du at Brende kommer til Stortinget og redegjør for Norges forhold til USA nå? Det er viktig at han redegjør bredt for utenrikspolitikken, og det skal han gjøre. Når det gjelder initiativet om å gi mer til kvinner, så var det noe jeg tok opp i forrige uke, og jeg er glad for at SV støtter det. Ok, enighet til slutt der, så får vi se på det med kvoteflyktninger. Takk til dere. Jeg heter Bjørn Myklebust, og det var Politisk kvarter.